Heia, du har sikkert opplevd at peismunnet plutselig blir svart som natta på grunn av sot som legger seg på glasset. Dette kan faktisk være en god indikator på at du bør sjekke ildstedet for avvik. For lav temperatur pleier som oftest å bunne ut i at man bruker for lite ved, har for dårlig trekk i pipa, eller at man struper trekken på ildstedet såpass mye at bålet ikke får nok oksygen, sier Pål Erik Lund, fagansvarlig i Nordpeis, før han fortsetter. Om glassene og brennplater er rein, er det en god indikasjon på at man fyrer riktig. Men om man bruker for lite ved, alt for stor ved, eller at vedkubene inneholder for mye fuktighet, kan det også være en årsak til at det oppstår sot. Og enda verre, legger det seg et blankt skinnende belegg i ildstedet eller pipa, kan det ta fyr, ifølge Vestfold interkommunale brannvesen. Line Hamre, som er rådgiver i Brannvernforeningen, har fire råd. Bruk riktig brensel, riktig mengde, tørr ved og husk å lese bruksanvisninger til peisen. Du kan forsøke å fyre hardere om du opplever at det har kommet mye sot på glasset. Hvis dette ikke hjelper, må du sjekke at brenselet er riktig type, mengde og ikke for fuktig. Fuktinnholdet skal ikke være over 20%, påpeker Hamre. Hvis ikke noe av dette hjelper, anbefaler Hamre deg å kontakte ditt lokale brannvesen for hjelp.